Velkommen tilbake til Søkvill på Svensen. Og vi klarte faktisk enda en Bramble Blast-bane. Nå skal vi kjøre en kamp. Dette her er jævlig gøy. Du må kjøre fortere. Hvordan er det du gjør det? Tror du går fremover? Ja, ok. Ja, det gjør jeg det. Ellers er det at du holder igjen i denne spiden. Oi, oi, se her ja, nå! Ja, fordi vi skal banke de, ja. Det er sånn det er. Det var sånn dette funket. Åh! Dette er en av de mer stressende banene. Ei! I teorien i hvert fall. Praksis så ser det ut å gå ganske greit, men... Det har vi jo sett tidligere. Bank i bordet. Bank i sofa. Jeg sa ingenting. Du sa ikke noe, nei. Nei, det er greit. Det var... Køkken! Som sa noe. Og køkken, ja. Da er det din tur. Ja. Der hadde jeg jo egentlig ganske kontroll på. Ja, du hadde den. Akkurat sånn racing-greier er jo forholdsvis... Har jeg kontroll på? Ja, vi er kanskje begge. Ja, det er vi. Ja, vi er begge. For da er det sånn... Du får akkurat nok tid til å ikke tenke, på en måte. Så det blir sånn... Høy! Ja. Refleks. Starten går relativt greit, og så lenge du ser et sånn utropstegnsflagg. Så lenge du ikke ser et utropstegnsflagg, så pleier du å være safe. Oi, oi. Og så er det viktig å ikke, sånn som jeg bomma litt på, å få treffe dem, liksom. Ja. Og da, så lenge du klarer å treffe dem, ja. Sånn som det er, så mister du så mye moment. Du gjør det. Der. Jeg blir litt distrahert av den dang, for jeg... I huet mitt så tenker jeg liksom sånn fallbro, eller et eller annet. Ja. Sånn at, oi, der var hun nå der. Ja, men det er ikke så klart. Det viktigste er å komme seg gjennom. Å, Gud! Du var en kukk, du! Var det? Han var skikkelig kukk, faktisk. Juliana, jeg tror vi har denne. Dette er langt ifra det verste vi har gjort. Ja, denne her er jo egentlig litt morsom, for den går fort også. Ja, men, jeg liker når det går fort, for jeg gjør ikke det. Ja, det går alltid alt fort. Ja, det er ditt S i hjerme i senga. At det går fort for deg. Ja, herregud. Det er alltid konkurranse, men så kommer fort. Først da. Jeg vinner. Det er du som vinner, ja. Der, ja. Ferdig. Klar, ferdig. Ferdig. Klar, ferdig, ja. Du penetrerer, og det er gjort. Ja, nok det, altså. Ja. Når hodet treffer vaginus, eller analus. Analus, eller... Så er... Vaginus? Vaginus. Den gjør liksom ikke noe å ta et par ganger, eller? For den er... Det er litt sånn deilig avbrekst. Jeg trodde det var noe der. Det går bra. Åh! Det tok han. Bakfra. Det tok han, ja. Det blir mye gisplatte. Jesus Christ. Jeg lurer på om du har tid på deg også, i den forstand at banen ikke er uendelig. Jeg tror ikke den er uendelig, nei. Nei. Jeg husker ikke helt, men... Så jeg lurer på hvor perfect man må være her. Da fikk jeg ekstra liv i hvert fall. Nice. It's a victory in of itself. Mhm. Nå er Rune i fokus-mode, og det skal han faktisk få lov til å være. Oi, det var DK-coin da. Hell yeah! Hvordan var det dette? B, tror jeg. Så skal du kaste meg opp. Save out. Der! Ja, så blir jeg hjemme. Ja. Så... Hæ? Så tror jeg du bare skal hoppe. Ja. Vet da. Er du god? Ja, men det var jo en bane på en halv episode. Ja, det er ikke så gærent. Det er nesten rekord. Altså, det er bra. Første verden, den kjørebanen, der fyrte vi igjennom alt som het før vi var ferdige med en omtrent. Ja. Nå stemmer jeg faktisk for at vi tar litt avbrekk med en god gammel Swankies bonus. Ja, jeg er veldig innenfor. Stack opp med litt ekstra liv. Så stemmer jeg for at vi tar det i stigende rekkefølge. Ja, Vrinklis vinner. Vi har bare tre coins, sant? Så... What is the name of this area of the island? Det er Crazy Kremlin. Yes. Yes! What color is your parrot buddy? Han er rød, grønn og gul. Skulle ikke si oransje, men det var ikke det.
What is the name of the two companies that produced this game? Det er Rare. Rave og Crocodile Games, ja. Eller Cramesoft og Crew Link. Bra. Ja, så da blir det den da. Håper den der da. Crazy Quiz. Quiz. What is the name of the first Wasp Hive level? Det er Hornet Hole. Det hadde vært mye moro med. What is the name of the old Lady Kong who runs the college? Det er Wrinkly. Ja. Which of these items cannot be found at a klubba kiosk? Picture of... Oi. Oi, ja. Oil drum er der. Boxing gloves and punching bag, er det? Skal jeg prøve den? Det er liksom det som jeg ikke... Nei. Ok, ja, ja. Nei. Nei, vel. Vi har bare... Vi hadde bare... Ja, to nei, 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 greit. Ja, greit. Nå er vi ferdig her. Det var det. Det er faktisk ikke så halvgærent, det. Åh, så rett i en svampebane. Yes, men da er det veldig godt at du begynner. Er Dixie, fordi... Oi. Det gjør ikke noe her. Det var en hyggelig start, synes jeg. Men hvorfor tok du og kastet meg opp på den liten? Skal du ta lang fart og drite, du, Rune? Ikke i, men bare drite. Ok. Vær så god. Ok, det er veldig godt at jeg fikk den banen her. Ja, jeg synes det. Og ja, det er han som kaster den, da. Så han kunne kaste den opp, men drite det, du, tror jeg. Oi. Å, fy til helvete, mann. Den tror jeg du bare kan holde. Der, ja. Mm. En sånn evighetsmaskin. Ja. Nei, jeg skal ikke bli med deg, din soper. Det var ikke gøy joke, men han har jo en sopehalle, så... Ja. Ja da. Ja da. bare så vi har det på det tørre. Ja. Eller våte. Det kan du velge. Jeg liker å ha det våt. Liker du å ha det våt? Jeg liker også å ha det våt. Liker du å ha det skikkelig fuktig? Ja. Oi, hva skjedde der? Det vet jeg ikke. Don't question it! Nei, it's the rule of the gods! Ja, jeg bryr meg ikke. Vi klarte det. Eller, ja. Ja. Ja, gjorde det. Dette her ser jo... Jeg skal ikke si det. Ser koselig ut. Ja, det er ikke det jeg skulle si. Dette så ganske enkelt ut, men tenkte at det skal jeg ikke si. Nei. Men nå sa jeg det. Ja, det gjorde du. Vet du hva? Vi... Ja. Sånn gjør det du, da. Hvordan er det? Den funker, jeg husker ikke. Men det dritter vi nå. Ja, for han sopra jo opp i handen sin, og så kaster han da, går det. Det var en checkpoint, vær checkpoint. Ja, men det var fint. Og jeg gjorde det helt perfekt. Ja. Så jeg skulle få lov til å begynne rett fra checkpoint. Jeg tenkte at det er jo hyggelig for deg å... Oi. Føle at du mestrer noe, da. Ja. Faen du, ass. Kjævla kukk. Jeg vet ikke at jeg føler at du mestrer noe, da. Ja, jeg synes det, altså... Åh! En rar lyd. Ja... vi har ikke... Har vi det? Jeg tror at vi har det. Har vi ikke det, ja? for å svare på spørsmålet, nei, vi har ikke det. Men da fikk vi jo N. Ja, for... Nugati. Ja. Åh, ja da! Hvordan er det? Ja da! Ja, men den er ganske fin, den. Du begynner med revenge. Og bare, fuck yeah! Kast den på den, kast den på den. Ja, det skal jeg. Vet du, bare for at vi må ha... Vi må ha litt Baneaner. Ja. It's important with our potassium. Ja, eller at vi suger. Nei, men det er viktig med bananer. Det er godt med bananer, Nikone. Ja, det er det også, men... Stappe ned i kjeftamentet. Og suge, suge, suge. Så det ikke er noe med bananer igjen. Det er sånn man spiser bananer, ikke sant? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Kast på den. Ja da. Kast på den! Oi, han følte meg. Åh! Oi! Jeg så det som Diddy Scott like hardt som du gjorde, altså. Åh! Nice! Bonus on us, baby. Skal jeg kaste den på den? Bli med. Bli med, ja. Blablabla. Som den sa. Collect the stars. Nei. Jeg har ikke fått collect the stars på ganske lenge nå. Nei. Destroy them all. Nei. I have to kill them. I have to use the cannonball to kill. Nei. Oi. Ja, ok.
Det var bra kast. Det var kjempebra kast. Også kjempebra kast. Jeg gjør sånn, jeg. Ja. Det var ikke så veldig mange andre muligheter. Nei, jeg ser den. Jeg tror du ikke du rullet gjennom hele gjengen der, hvis du var en mann? Jeg kunne det, ja. Oi, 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 det er banen. Se på han. Åh, selvfølgelig. Skal opp på tønnene. Opp på tønnene? Opp på tønnene, var det det sånn? Opp på tønnene. Åja, oh, ok. Ja. Ja, nei, men ting er som det vanlige i Donkey Kong playthroughen våre, så... Ja, men nå var det en av banen da. Det var det. Og det... Det er ikke å kjipsa. Det er ikke å kjipsa. Så vi suttes med neste gang. For det er sånn vi sier det. Suttes, ja. Ja, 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 ja. Så, ha da. Ha da. Ja. Ja.